Leksjon 1, den sunne chatten. Ikke noe problem. Det er hyggelig å prate om sunne vaner mens du venter. Jeg er enig. Det gjør at tiden går mye raskere. Hvilke sunne vaner synes du er mest fordelaktig? Jeg tror å drikke nok vann er avgjørende for den generelle helsen. Absolutt. Å holde seg hydrert påvirker virkelig energinivået ditt. I tillegg hjelper det med konsentrasjonen, spesielt i travle dager. Har du noen sunne favorittsnacks? Jeg elsker mandler og frukt, de er enkle å ta tak i mens du er på farten. Det er gode valg. Jeg må fylle på med dem. Leksjon 2, øyekontakt og selvtillit. Har du noen gang tenkt på virkningen av å opprettholde øyekontakt under samtaler? Absolutt. Det er en kraftig måte å vise tillit og engasjement på. Jeg leste at det virkelig kan forbedre kommunikasjon og tilkobling. Det gir mening. Når du ser noen i øynene, føles det mer personlig. Nøyaktig. Det viser at du er interessert i det de sier. Har du praktisert denne ferdigheten i dine daglige interaksjoner? Jeg prøver å, spesielt i profesjonelle omgivelser, det bygger tillit. Det er en flott tilnærming. Tror du det er utfordrende for noen? Ja, det kan være tøft, spesielt for de som er sjenerte eller engstelige. Leksjon 3, skattesystemet. Produktive diskusjoner kan føre til et mer rettferdig skattesystem. Absolutt. Det er viktig for alle å føle seg representert i disse beslutningene. Å finne felles grunnlag kan bidra til å lette spenningene mellom ulike grupper. Ja, samarbeid fører ofte til mer effektive løsninger. Jeg tror åpenhet er nøkkelen også i disse diskusjonene. Definitivt. Folk må stole på prosessen for at den skal fungere. Har du vært involvert i noen diskusjoner om skattereformer? Jeg har. Det er interessant å se ulike perspektiver komme sammen. Jeg vil gjerne delta i slike dialoger for å lære mer. Leksjon 4, forskningen. Vi bør forske mer på det. Definitivt. La oss finne ut om den siste utviklingen. Det er så mye informasjon tilgjengelig på nettet nå for tiden. Ja, og vi kan enkelt få tilgang til akademiske artikler og studier. Jeg tror det vil være nyttig å sammenligne ulike synspunkter også. Det er en god idé. Det vil gi oss en god forståelse. I tillegg vil det å diskutere funnene våre sammen gjøre det mer engasjerende. Jeg er enig. La oss sette av litt tid til å dykke ned i det. Høres perfekt ut. Jeg ser frem til oppdagelsen vår. Leksjon 5, fantasien. En vott ville vært en flott sovepose hvis du brukte fantasien. Det er en kreativ tanke. Hvilke andre bruksområder kan du tenke deg? Du kan også bruke den som en koselig veske for småting. Det er sant. Det er utrolig hvordan hverdagslige gjenstander kan ha flere formål. Nøyaktig. Hvis du tenker utenfor boksen, kan nesten alt gjenbrukes.
Har du noen gang prøvd å lage noe nytt av gamle materialer? Ja, jeg har laget plantekasser av gamle bokser før. Det er en fantastisk idé. Gjenbruk er både morsomt og miljøvennlig. Jeg er enig. Det oppmuntrer til kreativitet og bærekraft på samme tid. Leksjon 6. Stilige valg. Jeg vurderer disse brune skinnstøvlene. De ser veldig stilige ut. Det gjør de. Brunt skinn er et så klassisk valg som passer til alt. Nøyaktig. Jeg tror de vil se bra ut med både jeans og dressbukser. Har du prøvd dem ennå? Komfort er like viktig som stil. Ikke ennå, men jeg planlegger å sjekke passformen snart. Jeg vil sørge for at de er komfortable å gå. Det er et smart trekk. Et par gode støvler skal føles som om de er laget for deg. I tillegg har skinn en tendens til å bli bedre med alderen, noe som er en bonus. Ja, og de kan være ganske holdbare. Du vil få mye slitasje ut av dem. Jeg kan allerede forestille meg hvordan de ville fullføre antrekkene mine. Leksjon 7. Bursdagstradisjoner. Jeg elsker hvor spesielle bursdagsritualer kan være. Vi pleier å synge Happy Birthday og blåse ut lysene. Det er en så hyggelig tradisjon. Det får virkelig dagen til å føles festlig. Absolutt. Det er alltid spennende å samles med venner og familie for det øyeblikket. Og kaken er definitivt høydepunktet. Hva er favorittsmaken din? Jeg er en fan av sjokoladekake. Det er et klassisk valg for feiringer. Sjokolade er alltid en vinner. Har du noen andre bursdagstradisjoner? Noen ganger spiller vi spill eller deler morsomme historier om bursdagspersonen. Det høres gøy ut. Det bidrar virkelig til feiringsstemningen. Ja, det er en fin måte å skape varige minner sammen på. Leksjon 8. Komme i form. For å starte en treningsrutine, tror jeg det er best å begynne med kroppsvektøvelser som armhevinger og knebøy. Det er en god idé. De er effektive og krever ikke utstyr. Nøyaktig. I tillegg kan du gjøre dem hvor som helst, noe som er superpraktisk. Jeg elsker hvor allsidige kroppsvektøvelser er for å bygge styrke. Ja, og de bidrar også til å forbedre fleksibilitet og utholdenhet. Har du satt deg et spesifikt mål for treningsreisen din? Jeg ønsker å bygge generell styrke og øke utholdenheten min for utendørsaktiviteter. Det er et solid mål. Konsistens er nøkkelen til å se fremgang. Jeg er enig. Jeg planlegger å inkludere disse øvelsene i min daglige rutine. Leksjon 9. Kunstutforskning. Er det noen kunstgallerier eller museer i nærheten? Jeg vil gjerne sette pris på lokal kunst. Ja, det er noen flotte steder i byen. En av mine favoritter er det moderne kunstgalleriet. Det høres spennende ut. Jeg liker moderne stykker som utfordrer tradisjonelle synspunkter. Du vil elske dette galleriet. De arrangerer ofte interessante utstillinger. Har du vært på noen nylige utstillinger der? Ja, jeg så en fascinerende installasjon forrige måned som virkelig fikk meg til å tenke. Det er kjempebra.
Jeg setter pris på kunst som vekker samtale. Jeg også. Det er utrolig hvordan kunst kan reflektere samfunnet og provosere fram følelser. Jeg er spent på å utforske og se hva som inspirerer meg. Leksjon 10. Skape minner. Minner for fremtiden høres interessant ut. Hvordan skaper du et varig minne? Jeg tror det hjelper å fange øyeblikk gjennom bilder og journaler. Det er en fantastisk idé. Det er hyggelig å se tilbake på spesielle tider. Ja, og å dele erfaringer med sine kjære gjør dem enda mer meningsfylte. Jeg er enig. Noen ganger kan bare gjenfortelle historier holde disse minnene i live. Nøyaktig. Jeg liker også å skape tradisjoner som kan overføres. Disse kan bli kjære familieminner over tid. Ja. Det er som å bygge en arv gjennom delte opplevelser. Jeg elsker det perspektivet. Det får hvert øyeblikk til å føles betydningsfullt. Leksjon 11. Korrekturlesingsprosess. Jeg har korrekturlest arbeidet mitt, og jeg tror det kunne vært mer kortfattet. Det er en flott ferdighet å utvikle. Klarhet er nøkkelen i kommunikasjon. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at meldingen min er lett å forstå. Har du funnet noen spesifikke områder som trenger forbedring? Ja, jeg la merke til at noen setninger er for ordrike og kan forkortes. Det er utrolig hvordan fjerning av unødvendige ord kan forbedre klarheten. Jeg vil gjøre de nødvendige justeringene før jeg sender den inn. Det høres ut som en solid plan. Det er alltid godt å avgrense arbeidet ditt. Takk. Jeg føler meg mer trygg på det nå med dine innspill. Leksjon 12. Minneverdige opphold. Jeg setter pris på din hjelp med å planlegge oppholdet mitt. Jeg er spent på opplevelsen. Vi har som mål å gjøre oppholdet ditt minneverdig, og jeg er her for å hjelpe deg. Det er betryggende. Jeg elsker å besøke nye steder og utforske. Jeg kan foreslå noen flotte lokale attraksjoner og restauranter for deg. Jeg ville elske det. Det er alltid hyggelig å få innsidetips. I tillegg kan jeg hjelpe deg med alle reservasjoner du måtte trenge. Det ville definitivt spare meg tid og gjøre ting enklere. Nøyaktig. Jeg vil sikre at du har en fantastisk tid her. Jeg gleder meg. Takk for at du er så hjelpsom. Leksjon 13. Potluck-tradisjoner. Så flott tradisjon. Jeg gleder meg til å se deg på dagen for potluck. Jeg gleder meg også. Potlucks er alltid så gøy. Alle tar med noe unikt, som gjør måltidet spesielt. Ja, og det er en fin måte å prøve nye retter fra venner. Jeg tenker på å lage min berømte pastasalat til arrangementet. Det høres deilig ut. Jeg er sikker på at alle vil elske det. Jeg håper det. Det er alltid en hit på samlinger. Jeg tar med dessert for å balansere måltidet. Perfekt. Det kommer til å bli en fantastisk dag fylt med god mat og latter. Leksjon 14. Finne restauranter. Unnskyld meg,
Kan du fortelle meg hvor den nærmeste restauranten er? Sikker? Det er et flott sted bare noen kvartaler unna her. Det høres praktisk ut. Hva slags mat serverer de? De spesialiserer seg på italiensk mat, som alltid er en publikumsbehager. Jeg elsker italiensk. Pasta og pizza er noen av mine favoritter. Du vil definitivt nyte menyen deres, alt er nylaget. Det er flott å høre. Anbefaler du noen spesifikke retter? Lasagnen deres er eksepsjonell, og tiramisuen er et must-prøve til dessert. Jeg blir sulten bare jeg tenker på det. Takk for anbefalingen. Leksjon 15. Kulinariske valg. Hvilken type mat bør vi spise i kveld? Hva med å organisere en middelhavsmiddag? Det høres fantastisk ut. Middelhavsmat er så smakfull og sunn. Jeg er enig. Retter som hummus, falafel og friske salater er alltid en hit. I tillegg er det så mange alternativer for alle smak. Nøyaktig. Den er perfekt for å dele og prøve en rekke smaker. Jeg kunne gått for litt grillet kebab og tzatziki-søs akkurat nå. Det ville vært deilig. La oss finne en god restaurant som serverer det. Jeg gleder meg til å nyte et deilig måltid sammen. Leksjon 16. Mine tidlige år. Det er vanskelig å tro at det er 25 år siden jeg flyttet til Toronto. Virkelig? Hva var ditt første inntrykk av Canada? Jeg husker at jeg følte meg både begeistret og overveldet av det nye miljøet. Det høres ut som et eventyr. Hva husker du fra de første 5 årene? Jeg ble overrasket over den flerkulturelle atmosfæren. Det åpnet øynene mine for mangfold. Det høres berikende ut. Fikk du lett venner i de første årene? Overraskende nok, ja. Barn er flinke til å koble sammen uavhengig av språkbarrierer. Det er fantastisk. Hvilke aktiviteter likte du i løpet av den tiden? Jeg elsket å utforske parker og prøve forskjellige matvarer med mine nye venner. Leksjon 17. Kulturarv. Britene er like mange arvinger til arven etter europeisk kultur som enhver annen nasjon. Absolutt. Deres historie er dypt sammenvevd med kontinentet. Det er interessant hvordan ulike kulturer påvirker hverandre over tid. Ja, og det former identitet på komplekse måter, tror du ikke? Definitivt. Litteratur, kunst og tradisjoner gjenspeiler alle denne rike arven. Og hvert land bidrar med sin unike smak til den kulturelle blandingen. Nøyaktig. Det gjør å utforske historien så mye mer engasjerende. Jeg elsker å lære om hvordan disse påvirkningene manifesterer seg i det moderne samfunnet. Jeg også. Det er en påminnelse om vår delte menneskelighet og sammenkobling. Leksjon 18. Kunstneriske tips. For å legge til tekstur til maleriene dine, vurder å bruke forskjellige verktøy. Det er et godt tips. Noen andre forslag du har? Ja, prøv forskjellige vinkler og perspektiver for et friskt utseende.
Jeg elsker ideen om å eksperimentere med vinkler. Det kan forandre alt. Det kan det virkelig. Dessuten kan blanding av forskjellige medier skape fantastiske effekter. Det er sant. Jeg har sett noen kunstnere blande akryl med pasteller vakkert. Det legger til dybde og dimensjon som er vanskelig å oppnå ellers. Jeg gleder meg til å prøve det i mitt neste stykke. Det burde du. Det handler om å finne det som resonerer med stilen din. Leksjon 19, telefonnummer. Kan du gjenta det igjen, takk? Sikker? Det er 206 555. Skjønner det. Og hva er retningsnummeret for det nummeret? Det er viktig for meg å huske det når jeg lagrer det. Ja, retningsnummer kan være litt vanskelig noen ganger. Det kan de virkelig. Jeg dobbeltsjekker alltid for å unngå feil. God idé. Det er lett å blande sammen tall når du har det travelt. Nøyaktig. Å ta deg tid kan redde deg fra fremtidige problemer. Absolutt. Jeg liker å skrive dem ned umiddelbart. Leksjon 20, balanseplaner. Det er viktig å legge planer og holde seg til tradisjonelle skalaer i livet. Ekte. Men samtidig bør vi ikke føle skyld for å endre dem. Nøyaktig. Livet er uforutsigbart, og fleksibilitet kan være nøkkelen. Ja, å tilpasse seg nye situasjoner er en verdifull ferdighet. Noen ganger er det nødvendig å prioritere vår velvære fremfor rigide planer. Jeg er helt enig. Skyldfølelse bør ikke holde oss tilbake fra å ta valg. Det handler om å finne en balanse som fungerer for oss individuelt. Absolutt. Det er grunnlaget for et lykkeligere liv. Jeg er glad for at vi kan diskutere disse viktige temaene åpent. Leksjon 21, usunn tro. Mange kvinner tror at de må være veldig tynne for å bli akseptert. Det er uheldig at samfunnet ofte fremmer slike usunne idealer. Ja, og dette presset kan føre til farlige vaner. Nøyaktig. Det er avgjørende å fremme kroppspositivitet og selvaksept. Jeg er enig. Alle har en unik kropp som fortjener respekt. Og helse skal handle om å ha det bra, ikke bare utseende. Absolutt. Vi må flytte fokus til generell velvære i stedet. Ja, det er langt mer fordelaktig å oppmuntre til sunne vaner. Sammen kan vi støtte hverandre i å omfavne vårt sanne jeg. Leksjon 22, mediepåvirkning. Noen mennesker tror at seere av et slikt program kan være mer sannsynlig å bruke en pistol. Det er en bekymringsfull tanke. Media kan ha en betydelig innvirkning på atferd. Ja, det reiser spørsmål om ansvar i mediefremstillinger. Jeg tror det er viktig å vurdere meldingene vi bruker. Nøyaktig. Diskusjoner om vold i media er svært aktuelle i dag. Og det er avgjørende å fremme kritisk tenkning hos seerne. Jeg er enig.
Utdanning kan bidra til å dempe noen av disse påvirkningene. Ja, det er nødvendig å oppmuntre til dialog om disse spørsmålene. Alt handler om å fremme et trygt og informert fellesskap. Leksjon 23. Marathon Legacy. Løpere har siden en gang forsøkt å løpe lignende lange maratondistanser. Ja, det er fascinerende hvordan tradisjonen fortsetter inn i det 20. århundre. Langdistanseløp har en rik historie som inspirerer mange i dag. Absolutt. Det er utrolig å se hvor langt sporten har utviklet seg. Og hvert maraton forteller en historie om utholdenhet og styrke. Ja, hver løper har sin egen motivasjon for å delta. Det er inspirerende å være vitne til engasjementet i trening for slike arrangementer. Definitivt. Fellesskapsfølelsen blant løpere er også spesiell. Jeg beundrer hvordan maraton bringer folk sammen for et felles mål. Leksjon 24. Utdanningsfokus. Det legges ned relativt liten innsats for å oppmuntre og utvikle disse utdanningsområdene. Det er sant. Noen fag blir ofte oversett i læreplanen. Det er viktig å ta opp alle aspekter ved læring for en helhetlig utvikling. Ja, spesielt i kreative felt som fremmer kritisk tenkning. Jeg mener at alle elever fortjener tilgang til ulike utdanningsmuligheter. Absolutt. Det kan tenne lidenskaper og talenter på uventede måter. Vi må gå inn for en mer balansert tilnærming til utdanning. Ja, det er viktig å fremme kreativitet ved siden av tradisjonelle fag. Sammen kan vi presse på for endringer som kommer fremtidige generasjoner til gode. Leksjon 25. Matlagingstips. Nøyaktig. Når pastaen er klar, koker vi den i saltet vann i bare noen minutter. Det høres enkelt nok ut. Har du en bestemt timing i tankene? Omtrent 5 til 7 minutter bør gjøre, avhengig av typen. Jeg elsker hvordan pasta kan være så allsidig i retter. Ja, det passer godt med mange sauser og ingredienser. Hva er din favoritt-pastarett å lage? Jeg liker å lage spagetti med fersk tomatsaus. Det er klassisk. Det høres deilig ut. Jeg kan prøve det neste gang. Det burde du. Det er alltid en vinner ved middagsbordet. Leksjon 26. Treningsgleden. Mange opplever at de har det veldig bra når de trener. Det er så sant. Det er utrolig hvordan fysisk aktivitet kan øke humøret ditt. Absolutt. Etter en god treningsøkt føler jeg meg alltid mer energisk og positiv. Samme her. Det er som en naturlig måte å lindre stress på. I tillegg hjelper det med fysisk helse, som er like viktig. Definitivt. Regelmessig trening kan forbedre det generelle velværet. Har du en favoritt-treningstype du liker? Jeg elsker yoga. Det holder meg fleksibel og sentrert. Det høres flott ut. Jeg foretrekker å løpe. Det gir meg en følelse av frihet. Leksjon 27. Stemmeurnen.
Det virker som om valgurnen har blitt et samlingspunkt for mange diskusjoner. Ja, men de vil ikke høre på et hus som var sperret av den ruten. Nøyaktig. Det er frustrerende når tilgangen er begrenset på den måten. Heldigvis er det mange alternativer åpne for oss for å uttrykke våre meninger. Det er sant. Vi kan fortsatt finne måte å gjøre stemmen vår hørt på. Har du tenkt på ulike metoder for å engasjere deg? Jeg har. Å delta i fellesskapsfora kan være en god start. Det er en god idé. Å delta i diskusjoner kan virkelig hjelpe. Ja, og det oppfordrer flere til å bli med i samtalen også. Leksjon 28. Den polynesiske innflytelsen. Visste du at polynesiske grupper ankom fra andre øyer i Stillehavet? Ja. De har hatt en så rik historie med leting og bosetting. For godt over 1000 år siden navigerte de i Storhav. Det er imponerende hvordan de brukte stjernene og havstrømmene til å lede dem. Absolutt. Kunnskapen deres om havet er fascinerende og inspirerende. Det er utrolig hvordan de tilpasset seg forskjellige miljøer også. Ja, hver øy har sin egen unike kultur som gjenspeiler den tilpasningsevnen. Jeg vil gjerne lære mer om deres tradisjoner og levesett. Jeg også. Det er så mye vi kan lære av deres erfaringer. Leksjon 29. Strandhusjakt. Definitivt. La oss begynne å se etter tilgjengelige strandhus nå. Det høres ut som et morsomt eventyr. Har du en bestemt plassering i tankene? Jeg tenkte på et sted nær kysten med god tilgang til stranden. Det er perfekt. Å være i nærheten av vannet er så forfriskende. Ja, og jeg vil gjerne bruke tid på å nyte solen og havet. Har du vurdert hvor mange som vil bli med oss? Jeg tror det ville vært flott å ha noen venner med på opplevelsen. Absolutt. Jo flere, jo bedre når det kommer til strandferier. Jeg kan allerede forestille meg alle de morsomme aktivitetene vi kan gjøre sammen. Leksjon 30. Forstå tid. Et år er tiden det tar for jorden å reise rundt solen. Det stemmer. Det er fascinerende hvordan vi måler tid basert på denne syklusen. I det meste av historien hadde folk imidlertid ikke så presise metoder. Nøyaktig. De stolte på naturlige hendelser for å spore årstidene. Det er interessant hvordan vår forståelse av tid har utviklet seg gjennom årene. Ja, og hvordan det påvirker hverdagen vår i dag. Jeg lurer på hvordan ulike kulturer oppfatter tid forskjellig. Det ville vært et interessant tema å utforske videre. Definitivt. Det er så mye å lære om vår tilknytning til tid. Leksjon 31. Reise gjennom historien. Jeg husker hvor vi så videregående skole, så videre til St. Katarines, og deretter Niagara Falls. Det vekker minner. Disse turene var alltid så gøy. Ja. Hvert sted hadde sin egen sjarm og historier å fortelle. Niagara Falls var fantastisk. Jeg kunne se på vannet i timevis.
Absolutt. Kraften i naturen der er virkelig fryktinngytende. Og Sankt Katarines har en så herlig fellesskapsstemning. Jeg er enig. Det er hyggelig å mimre om de øyeblikkene i livene våre. De formet hvem vi er i dag, helt klart. Jeg vil gjerne besøke disse stedene og lage nye minner. Leksjon 32. Lokal økologisk butikk. Det er en lokal økologisk butikk i nærheten av huset mitt som jeg liker veldig godt. Og, er det en i nærheten av huset ditt? Det er fantastisk. Ja, de har et stort utvalg av ferske råvarer og sunn snacks. Jeg elsker å handle på steder som prioriterer økologiske produkter. Jeg også. Det føles godt å støtte lokale bønder og næringsliv. I tillegg smaker økologisk mat ofte bedre og er bedre for miljøet. Absolutt. Har du besøkt noen økologiske butikker nylig? Ja, jeg dro til den forrige uke og fant noen fantastiske frukter. Det er flott. Jeg må sjekke ut flere lokale alternativer. Leksjon 33. The Journey of the Enslaved People. Reisen fra Afrika til Amerika var utrolig tragisk. Ja, mange flere mennesker døde som slaver før de forlot Afrika. Og mange flere døde på vei over havet. Det er hjerteskjærende å tenke på lidelsen de har utholdt. Absolutt. Historiene deres er en vesentlig del av historien som må huskes. Ja, å forstå denne historien hjelper oss å lære vokse som et samfunn. Den understreker også viktigheten av likhet og rettferdighet i dag. Jeg er helt enig. Vi må hedre deres arv ved å fremme endring. Deres motstandskraft inspirerer oss til å kjempe for en bedre fremtid. Leksjon 34. Fange landskap. Vi bør definitivt ta med kameraer for å fange det fantastiske landskapet. Absolutt. Det blir så mange vakre severdigheter å fotografere. Jeg gleder meg til å dokumentere eventyrene våre sammen. Ja. Å ha mange bilder vil være flott for å dele minner. I tillegg er det morsomt å eksperimentere med forskjellige vinkler og belysning. Jeg elsker aspektet ved fotografering. Det gjør hvert skudd unikt. Nøyaktig. Hvert bilde forteller en annen historie om opplevelsen vår. Jeg er spent på å se hvor kreative vi kan bli med fotograferingen vår. La oss sørge for at vi har nok minnekort for alle disse bildene. Leksjon 35. Grensene. Vil de forstå grensene mine? Noen vil kanskje motstå, men det er avgjørende å kommunisere dem tidlig. Jeg bekymrer meg for hvordan folk vil reagere når jeg hevder meg. Det er naturlig å føle det slik, men å sette grenser er avgjørende for velvære. Jeg vet, men det kan være utfordrende å holde fast. Husk at det handler om å respektere deg selv og lære andre gjøre det samme. Det er et godt poeng. Jeg må nærme meg det med selvtillit. Nøyaktig. Jo mer du øver, jo lettere blir det. Takk for oppmuntringen. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet.